Da tenkte jeg at jeg skulle vise dere hvordan det er på runde to etter at vi har laget et sånt kast på forrige runden, der halen peker til venstre. Og her har jeg strikket to. Og da tok jeg litt forskjellig. Tok jeg tre imellom og to imellom der. Sånn at dere ser at det går an å gjøre sånn, det som dere synes er kult eller fint, gjør dere selv. Og nå skal jeg bare vise hvordan jeg gjør det. Da er jeg snart fremme der hvor jeg skal ta og lage halen. Men denne her begynner vi det gule med litt før. Der. For det er jo sånn mønstre her. Akkurat her, så det er helt tilfeldig. Og det grå skal være her nå. Det er ikke noe jeg finner på grunn av halen, men det er fordi at mønstret er sånn. Da strikker jeg det grå der. Og så kommer vi dit hvor, liksom, hvor kroppen var da. Da er det, må jeg strikke den ene der. Vi ser nå. Jeg får pelten frem der. Og det synes jeg egentlig holder. Men du har litt slingringsånd, så du kan ta den et tak lenger bort. Men jeg velger å ta den der. Og da strikker jeg den bare sammen. Det er sånn. Og da får jeg den halen der. Og nå strikker jeg så løst her for at jeg har tenkt å tove den. Men uansett da, så er det lett for at den tråden som dere ser der, skinner igjennom. I motsetning til på når halen går på den siden, eller høyre siden. Så det kan være litt lurt også å stramme opp etterpå. Sånn at det ikke blir så mye, men om det skinner litt der, så er det egentlig bare fint. For det blir litt sånn, akkurat som du aner at det er noe gult utenfor. Som en ekstra liten halefjær.